Yo, filmfrosk her! Dream scenario. Noe så spesielt som en engelskspråklig film, skrevet og regissert av en nordmann med Nicolas Cage i hovedrollen. Den filmen her, den representerer noe. Se her borti fra filmen og handlingen nå i noen sekunder. Den representerer at det faktisk finnes noen få flinke folk som får til ting. Og en av de få er Kristoffer Borgli. Så, applaus til han. Og det verste av alt, han har skrevet og regissert. Noe som er risky, jeg har pratet om det her flere ganger på kanalen før. Når du skriver ditt eget manus som du også regisserer, faren er jo at du får for mye eierskap til ditt eget manus og ser deg blind på det, og ikke ser åpenbare ting som at det er alt for langt, for eksempel. No worries, det har ikke skjedd her. Igjen, veldig godt jobba. Det er noen ting jeg vil si om den filmen her, i relativt tilfeldig rekkefølge. En vanlig, traust lærer får røska opp i tilværelsen sin, etter at han begynner å dukke opp i folks drømmer. Er det ikke godt når det kommer en film som du tenker, jøss, den handlingen der har jeg egentlig ikke hørt før? Originalitet. Ikke noe vi er bortskjemt med nå for tida. Og i Dream Scenario så er handlinga rar, eller har rare elementer, men stilen til filmen er ikke rar. Den er ganske sånn jordnær, litt sånn, ikke blockbuster akkurat, men den er liksom, ja, det er ikke sært liksom. Og det liker jeg veldig godt. Jeg må si, en artsy film med en artsy stil og en snodig handling, det har vi for det første sett milliard ganger. Og det blir liksom, det blir rart på rart, så det blir ikke så interessant, synes jeg. Mens en vanlig film med en artsy, snodig handling, det blir rart på normalt. Mye mer interessant med en gang. Og du kan i liten grad forutsi hva som kommer til å skje, fordi at du kan ikke sammenligne med alle de tusen andre filmer du har sett som er omtrent helt like. Det er også kult. Det er liksom ikke så mye å sammenligne med. Nicolas Cage spiller godt, som han pleier. Han er av et lite knippe skuespillere som kan bære en film. Altså sånn, filmen kan være dårlig, men hvis han er med, så er det mest sannsynlig verdt å se. Det blir jo da ekstra fint når det da ikke er en dårlig film. Og han er ikke redd for å prøve forskjellige roller. Omtrent rett fra Dracula til en lærer, liksom. Det er litt kult. Og det blir en slags metating også, for Nicolas Cage er jo en stor stjerne. Han har spilt i masse voldsomme filmer, blockbustere av alle slag, og han har spilt mange uvanlige roller, og det er litt morsomt at han her spiller bare en helt vanlig fyr, som det riktig nok skjer noe veldig uvanlig med da. Men ja, litt artig metating. Og filmen er på en måte skrekk og ikke skrekk samtidig. Den har noen scener som er skikkelig creepy faktisk. Og ja, jeg som den skrekkfantasten jeg er, hadde jo gjerne sett en enda mer skrekkheavy. Kunne vi fått en slags horror edition, director's horror edition, eller regissørens skrekkversjon. Det kan være kult. Men ja, den er litt skrekkaktig, og her er det jo stor drahjelp å få fra handlinga, for drømmer og for søvn og drømmer er jo på en måte bare litt sånn creepy i seg selv. Det var søstra min som sa det her en gang, at liksom når du tenker over det å sove, så er det jo litt sånn, ja, litt creepy. Du ligger bare helt stille i timesvis i et mørkt rom, liksom. For mange alene også. Og så skjer det ting inni hjernen. Ja, det er en rar greie. Og det er jo også litt sånn takknemlig for regissøren, da, for det er jo en enkel måte å ha sånne cutaway shots, eller hva det heter, til en eller annen drøm, liksom. Du kan vise drømmene også, og det er jo bare sånn, det spiser det opp, da. Uansett da. Og nå, milde spoilere ahead. Nå snakker jeg litt om, mer om sånn slutten og sånn. Så hvis du ikke har sett den, beat it, man. Jeg ser på den filmen her litt som en slags metafor for kanselleringskultur. Fordi han blir jo bokstavlig talt og kansellert. Men det er jo på grunn av noe som egentlig ikke er hans egen feil. Altså det at folk begynner å ha mareritt om han. Eller der han er liksom hovedrollen i deres mareritt da. Det er ikke han som styrer det. Men det blir hans skyld på en måte. Og det er jo litt sånn, ja, noen sier noe, og så tolker noen det som en ting, og da er det plutselig tolkinga som blir sannheten. Det er sånn, det har jeg alltid hatt litt problem med, og den delen synes jeg er litt morsom her da, eller snedig. Og kjæresten min sa følgende, by the way,
spoiler. I starten så er hans drømmescenario å få anerkjennelse og bli kjent, liksom. Og så oppnår han jo på en måte det. Og da flipper det til at drømmescenarios egentlig er å få tilbake det han mistet. Sier ikke mer for å liksom ikke spoile mer enn nødvendig, men hvis du har sett filmen så vet du hva jeg mener. Litt sånn snedig ting, også en litt sånn ekstra betydning av tittern. For det er jo også et drømmescenario, altså hele greia med drømmene, men så er det et drømmescenario at han vil oppnå noe, som han jo også får, og mer til. Men ok, jeg tror egentlig det var det jeg hadde å si. Jeg synes bare den her var, jeg hadde litt sånn forventninger til den filmen her, og så likte den heldigvis godt. Det var litt sånn her, thank goodness. Ok, har du sett Dream Scenario? Har du tenkt å se den? Hva synes du? Og alt det greiene der? Sleng en kommentar. You know the drill. Dette er mine patrons. Jeg tror ikke at jeg drømmer. Au! Nei, jeg drømmer ikke. Tusen takk. Vi prater sammen.